Det jeg har lyst til å si til dere, det er det at når dere sto opp i morges, og når dere står opp i morgen tidlig, så har dere to valg. Enten så står dere opp og velger at dere skal være i drithumør, eller dere velger å være i storslag. Velg å være i storslag. Og så hele tiden så får dere velg innimellom dere med å være en gøtser, eller at dere er et offer. Det er sant?